President, det eneste argumentet fra statsrådens side som er viktig, og som kan ha vekt her, det er dette med overprøvingen av norsk rett, som jeg var inne på i mitt hovedinnlegg, og det har med forholdet til Grunnloven å gjøre. Det er slik, president, at da den nåværende modellavtalen ble utformet i 2006, så ble et par professorer bedt av Utenriksdepartementet om å se på forholdet til Grunnloven og til paragraf 26 i forhold til avgivelse av kompetanse som er forbeholdt norske domstoler. Og da sa disse professorene, Alvik var den ene, at gitt visse forutsetninger, og det nevnte jeg også i innlegget mitt, så mente de at det ikke var problematisk å inngå nye investeringsavtaler og utvide modellen. Og de forutsetningene, det er at man begrenser avtalene til erstatning og folkerettslig prøving. Nå har den ene av disse to herrene, professor Alvik, gitt en ny rapport og en ny vurdering, hvor han først og fremst vurderer den nåværende modellavtalen og de manglene, som jeg for så vidt pekte på noen av de i mitt innledningsinnlegg, men også på nytt forholdet til Grunnloven. Dette var et arbeid som ble gjort i fjor sommer, og når statsråden henviser til at man skal følge utviklingen, det å følge utviklingen betyr også å se på om det dukker opp noe nytt, president. Så mener jeg at det er en utvikling her langs to linjer. Det ene er rapporten til Alvik, og så vidt grundig som han nok en gang går inn på forholdet til Grunnloven. Det andre, president, er utviklingen i forhold til verden rundt oss, som også statsråden sier at der er en utvikling, vi må følge med i hva andre land gjør. Hvis regjeringen vil være noe mer aktiv med dette, så tror jeg man kan gjøre norsk næringsliv en stor tjeneste, enda større enn ved å henvise til at, som det er gjort her i dag, at Innovasjon Norge gjør en god jobb, at vi gjør en god jobb gjennom internasjonale avtaler og så videre. Ja, men veldig ofte så koker det ned til den juridiske avveiningen til slutt, og hvis vi kan få til den på en bedre måte enn i dag, og samtidig ta hensyn til Grunnloven, president, så mener jeg at regjeringen bør være mer aktiv med det. Takk ellers til alle som har deltatt i debatten.